tredje gang denne uken jeg måtte smake asfaltens salte belegg. Det til tross for at arbeidet mitt kunne utføre seg hos slovakiske superkjendiser. Gateskaperne har fordømt meg. Støvtetterne har lagt ut en generøs dessert på mitt hode. Går det bra, Christian? Jeg har vondt i halsen. Jeg har bare notert inn i lungene. Kan du slutte nå?